How are your Norwegian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En kvinne ringer en restaurant på telefonen. På hvilket bord spiste hun lunsj? Hei, hvordan kan jeg hjelpe deg? Jeg spiste lunsj der for en stund siden, og jeg tror jeg la igjen skjerfet mitt. Du la igjen skjerfet på bordet? Husker du hvor du satt? Jeg skal gå og se etter det. Vel, det var bak i restauranten. Var du i røykeområdet eller i ikke-røykeområdet? Ikke-røykeområdet. Satt du ved disken eller bordet? Jeg satt ved et bord for 4 personer. All right, da skal jeg gå og se. Vennligst vent et øyeblikk. Tusen takk skal du ha. På hvilket bord spiste hun lunsj? En kvinne ringer en restaurant på telefonen. På hvilket bord spiste hun lunsj? Hei, hvordan kan jeg hjelpe deg? Jeg spiste lunsj der for en stund siden, og jeg tror jeg la igjen skjerfet mitt. Du la igjen skjerfet på bordet? Husker du hvor du satt? Jeg skal gå og se etter det. Vel, det var bak i restauranten. Var du i røykeområdet eller i ikke-røykeområdet? Ikke-røykeområdet. Satt du ved disken eller bordet? Jeg satt ved et bord for 4 personer. All right, da skal jeg gå og se. Vennligst vent et øyeblikk. Tusen takk skal du ha. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.